Da begynner vi. Hei alle sammen. Fint å se at så mange har tatt turen. Jeg heter Frode Helland og dekan på det humanistiske fakultet. Og det en glede å ønske velkommen til demokratidagene her i Deichman Bjørvika. Og dette jo også åpningen på noe som skal vare i to uker. Og jeg skal først gjøre oppmerksom på at arrangementet strømmes, så velkommen også til de som følger oss hjemmefra. Da vi begynte å planlegge disse demokratidagene, så var det selvfølgelig ut ifra en tanke om at dette aktuelle problemstillinger. Og de har, dessverre må jeg si, ikke blitt mindre aktuelle siden vi begynte å jobbe med dette for et års tid siden. For demokratiet under press mange steder i verden. Krigen i Ukraina viser oss også at det ikke bør tas for gitt. Uten bevissthet om hva en demokratisk kultur og skal være, øker faren for at den forvitrer. Med demokratidagene så ønsker vi derfor å formidle kunnskap og vekke debatt om demokratiet i vid forstand. Demokratiet bygges hver dag gjennom kunnskap og åpne diskusjoner. Ja, demokratiet som styreform tett knyttet til sikker og tilgjengelig kunnskap. Hvis borgerne ikke har tilgang til, eller ikke lenger ønsker seg, forskningsbasert kunnskap, så vil ikke demokratiet kunne fungere. Og bibliotek og universitet sentrale samfunnsinstitusjoner i produksjon og formidling av relevant kunnskap. Så gjennom dette samarbeidet med Deichman så når vi folk i hele Oslo. Både bibliotek og universitet har som oppgave nettopp å nå ut og engasjere innbyggerne, og de også begge demokratibyggende institusjoner. Men HF og Deichman også store og komplekse organisasjoner, og man kunne forvente at et samarbeid mellom oss ville kunne bli krevende. Slik har det imidlertid ikke vært. Fra den aller første telefonsamtalen jeg hadde med Knut Skansen, har det, for å si det med Prøysen, vært bare ja-ord å hente. Så da gir jeg ordet til Knut. Ja, tusen takk. Hjertelig velkommen til en av Norges aller eldste demokratiinstitusjoner, Deichman Bibliotek, grunnlagt i 1785. Etter en testamentarisk gave fra Carl Deichman. Hans 6000 bind store samling, full av opplysningsfilosofer blant annet, den ligger et steinkast bak dere i femte etasje her fremdeles, og en del av Deichmans arv. Bibliotek som du sier, sammen med universitetet, en del av den demokratiske grunnmuren eller infrastrukturen i samfunnet. Så viktig bibliotekene at de lovfestet gjennom bibliotekloven som kom på 30-tallet. Og det fordi, som i opplysningstida, i hvert fall noen av de store filosofene tenkte, at får mennesket fri tilgang til kunnskap, så vinner det beste i mennesket, og man kan sikre seg et godt liv, og samfunnet blir mer robust. Og det først og fremst det vi holder på med hver dag i bibliotekene, spre kunnskap, litteratur, leseglede, og sikre at oppvoksende slekter også har tilgang til det, gratis for alle. Og så har bibliotekene de senere årene også fått et oppdrag til, og det å legge til rette for et offentlig ordskifte og debatt. Det det få bibliotek rundt i verden som har, og det mange som misunner oss det. Og det betyr at i bibliotekene skal vi få frem alle stemmene. Det betyr også av og til de ubehagelige ordskiftene, de ubehagelige samtalene når temaene og uenigheten spiss. Det skal også biblioteket romme, og derfor må det være høyt under taket i et folkebibliotek. Vi gleder oss veldig til denne uken, disse to ukene,
Og samarbeidet fra vår side også, det har vært ja, begge veier. Det som hånd I hanske for oss å samarbeide med det humanistiske fakultet om demokratidagene. Dette går rett inn I vårt eget oppdrag. Tusen takk. Men da vi endelig sikkert fremme til det dere har kommet for å høre på, nemlig en samtale der vi skal se nærmere på demokratiets svakheter og muligheter I møte med det som vår tids største utfordring, klimakrisen. Linn Stalsberg, forfatter, skribent og engasjert I miljøspørsmålet, leder samtalen. Så da gir jeg ordet til deg, Linn. Velkommen. Tusen takk. Oi, den var det lydig. Tusen takk til Universitetet I Oslo som setter dette utrolig viktige tema på dagsorden. Og siden dette møteserien ble planlagt, så har jo, som det ble nevnt, verden endret seg. Det jo nærmest litt sånn krig minutt for minutt. Vi inne I alle sammen. Og det jo ikke bare Ukraina som bombes til det ugjenkjennelige, men også Russland, vårt naboland, tar steget fra autoritært til totalitært styre foran øynene våre. Og dette gir jo denne samtalen vi skal ha en litt dypere klangbunn enn vi kanskje først hadde trodd da vi startet dette. For min egen del så må jeg si at det binder seg sammen på den måten at forrige gang jeg hadde denne litt lammende skrekkfølelsen I kroppen som jeg har nå på grunn av krigen, det var etter sommeren 2018, da det var 100 varmegrader omtrent hver eneste dag, og vi kjente en sånn økosorg, klimaangst I en og samme form, og vi var litt sånn lammede alle sammen da høsten tok til. Demokratiet, spør vi I dag, slik vi kjenner det og liker det, I stand til å ta grepene som kreves for å redde natur og klima? Og hvis ikke, hva åpner vi for da? Dere ser veldig sånn små elevaktig ut her for meg. Men velkommen skal dere være likevel. Nærmest meg, Ella Marie Hetta Isaksen. Du har jo mange titler. Musiker, forfatter, klimaaktivist, urfolkaktivist og kjent fra bandet Isak. Også vinner av Solaprisen, nå nylig. Gratulerer. Takk. Så har vi ved siden av der Arne Johan Vettlesen, professor I filosofi, forfatter og aktiv samfunnsdebattant, snart bokklar med klimabok. Og helt borterst, Mette Halskov Hansen, viserektor for klima og miljø ved Universitetet I Oslo, og forsker på blant annet på Kinas håndtering av forurensing og globale bærekraftmål. Så vi har liksom spekteret dekket. Det som ikke her, som dere ser, Lars Haltbrekken fra SV, som ble syk tidligere I dag. Det nemlig en sånn viruspandemi som enkelte rammes av, og derfor også da Lars. Så han kunne dessverre ikke komme, men han skulle da representere partipolitikken og den inngangen til å løse klimaproblemet. Men han ikke her selv, så kan vi snakke om han og partipolitikken. Det første spørsmålet dere får sammen, og dere kan ta ordet den som vil først, rett og slett, kan eller slash må klimakrisa løses demokratisk? Da tar jeg ordet. Om den kan løse klimakrisa, jeg må velge å si ja, fordi for meg, det å si nei ville jo vært forferdelig, da måtte jeg gått hjem og lagt meg og gitt opp. Demokratiet I ferd med å løse klimakrisa? For meg kjennes det ikke ut som det, og jeg kjenner meg veldig igjen I den klimaangsten du beskriver. Jeg husker veldig godt første gangen jeg tok inn over meg at vi var I en klimakrise. Jeg var vel 13 år eller noe sånt, og så bilder av en isbjørn som sløyt med å finne trygghet og mat. Og jeg fikk en sånn overveldende klimaangst at jeg unngikk å lese nyheter I flere år. Helt til jeg meldte meg inn I natur og ungdom og endelig fikk en sånn konkret oppgave å forholde meg til. Og føle at jeg I alle fall var litt med på å redde verden. Har demokratiet dermed forbedringspotensialet? Absolutt. Og jeg mener jo at demokratiet på ingen måte fullstendig. Det skjer feil, det begås strukturelle feil. Og som minoritet og selvfølgelig da same, så ser jeg jo veldig ofte hvordan demokratiet
eller hvordan mitt folk, mitt samfunn, mine miljøer har et litt problematisk forhold til demokratiet I forbindelse med ytringsfrihet, rasismen man opplever når man ytrer seg I det offentlige rom, men også når man tenker på rettsvesenet. Nå det jo dessverre sånn at det generelt lavere tillit til rettssystemet I samiske samfunnet enn det ellers I Norge. Og hvis man ikke har tillit til rettsvesenet, så har man ikke tillit til demokratiet, og det tror jeg mange grunner til. Mm. Så svaret mer demokrati og ikke mindre demokrati, kanskje? Eller hva sier du, Vettlesen? Ja, det jo et fynord for tiden. Utvikle, ikke avvikle. Så jeg tenker at det kan gjelde mer for demokratiet enn for norsk oljeindustri. For å hilse til statsministeren. Jeg pleier også å forsøke å sortere dette spørsmålet I to aspekter, da. Hvis jeg kan høres litt sånn akademisk ut I starten, med hensyn til demokrati og klimakrisen. På den ene siden, sånn normativt og verdiorientert, så vil jeg jo satse alt på demokratiet versus alle kjente alternativer. Slik som Churchill også sa det. Men når det gjelder dette som Ella sier nå med om demokratiet per I dag, sånn som det ser ut, faktisk I ferd med å løse klimakrisen, så tenker jeg at det også stor grunn til å være selvkritisk, da, sånn sett på vegne av en tro på at vi som også demokratiske samfunn, sånn som Norge, enkelt det og raskt og uten motstand og så videre vil løse den, så det det veldig lite som tyder på. Så demokrati jo det beste kortet vi har, også for å løse dette problemet, men det en rekke spenninger, motsetninger, motkrefter, politisk, økonomisk, kommersielt, psykologisk, som vi kan kanskje snakke om etter hvert, da, som gjør at det egentlig ser ganske dårlig ut, også fra et demokratisk ståsted, ja. Churchill og ser dårlig ut, oppsummerte jeg. Vi kan snakke litt mer om demokratiets rammevilkår senere og komme inn på sivil ulydighet, for eksempel, hvor det kommer inn. Hva tenker du, Halskov Hansen, der borte? Nej, altså, demokratiet har jo ikke klaret at forebygge klimakrisen. Det demokratiet som sådan har heller ikke klaret at forhindre den. Men det har heller ikke autoritære stater. Så pointen vel, at siden den klimakrise gælder alle, uafhængig om vi lever I demokratier eller I autoritære stater, så vi trænger politisk vilje, vi trænger stærk politisk vilje, uafhængigt af, hvilken type politisk system vi lever I. Og hvis vi tænker, som nogen har sagt, at det bare demokratiet, som kan løse klimakrisen, der har vi et kæmpe problem. For hvis vi skal sidde og vente på, at Kina bliver demokratisk, før de bidrager til at løse klimakrisen, der skal vi vente vældig længe. Så vi nødt til at tænke, at selvom vi absolut bør værne om at styrke vores demokrati, så vi nødt til at samarbejde med autoritære stater. Og der der nogle gode nyheder fra Kina. Den ene gode nyhed, det at myndighederne på toppen består af folk, som har en videnskabelig uddanning, og som faktisk ikke benægter det, som forskerne har fundet ud. Og på den måde adskiller de sig jo fra nogle demokratisk valgte klimafornægtere I verden. Det er en bedre ting. Og den anden gode ting, det at man ofte glemmer, at et autoritært system som Kina afhængig af at høre på sin befolkning. Og akkurat nu, så der meget, der tyder på, at en god del af befolkningen ikke bare optaget af økonomisk udvikling, men faktisk af miljø. Og det betyder, at myndighederne også har en støtte I befolkningen til at gøre noget. Man hører jo ofte, bare for at gi deg et litt oppfølgingsspørsmål, man hører jo ofte litt sånn sleivet at liksom, Kina en sånn miljøkjempe, og det nettopp det lille, store, autoritære grepet da, som gjør at de får gjennom ting. Men det sant? Der noen ting Kina kan gøre, som, fordi de har den type et parti autoritær stat, de kan for eksempel, altså største parten av industrien fortsatt eget av staten, og det betyder at kommunistpartiet kan gøre indgreb og bestemme hvordan den store del af industrien agerer. Og der har de nogle muligheder, andre ikke har. En anden ting, de kan gøre, at de kan for eksempel beslutte, at nu skal et vældig stort område være et naturreservat, og der flytter vi folk væk. Og der stopper de med at drive deres for eksempel turistnæring. Stort problem for befolkningen, som bor der, men de kan gennemføre nogle ting.
Men pointen her er, de er likevel veldig afhængige af støtte i befolkningen. De er afhængige af at høre på befolkningen. De kan ikke gennemføre ting uden at have befolkningen med sig i en vis udstrækning. Tusen tak. Innenfor vårt demokrati så er jo ungdommen de siste par årene blitt anklaget for å være antidemokratiske, for eksempel Greta Thunberg, eller medlemmer av Extinction Rebellion, som driver former for sivil ulydighet eller anklager politikere veldig skarpt. Hva tenker du, Ella, som er ungdommen vår her, hadde nær sagt? Har du på noen måte erfart dette som noe antidemokratisk, altså den kritikken de kommer med? Jeg har jo aldri opplevd meg selv eller dem jeg samarbeider med eller lenker meg sammen med eller aksjonerer sammen med som noe særlig udemokratisk, så må man vel heller forstå hvor den frustrasjonen kommer fra når man opplever at våre myndigheter har en så passiv holdning til klimaendringene. Så tror jeg det veldig naturlig at det ungdom som tar til gatene, fordi at det kanskje vi som kjenner nærmest på kroppen hvilken fremtid vi har i møte. Og så synes jeg sivil lydighet som aksjonsform ikke er udemokratisk i det hele tatt. Jeg mener jo akkurat som det er min plikt å følge rettferdige lover og regler, så er det min plikt å ikke følge og protestere mot de lovene og reglene som jeg mener er umoralske eller urettferdige. Og tvert imot så tenker jeg jo at sivil lydighet er en slags hva skal man si, en nødvendighet av og til i et demokrati, fordi at ingen demokrati er fullstendige. Så som en slags sånn sikkerhetsnett, eller en slags nødventil for demokratiet, blir jo nettopp sivil lydighet. Og så historisk så har jo veldig mange bevegelser som har aksjonert sivilt lydig, altså anti-apartheid, blant annet. Historien viser at de har rett. Så kanskje det heller er bevegelser man skal være ekstra oppmerksom på å lytte til. Sivil ulydighet i går, sunn fornuft i dag. Eller hva sier du? Hvor står sivil ulydighet i filosofien sånn i møte med demokratiet? Hva er skjæringspunktet der? Ja, for eksempel John Rawls, som er en ledende politisk tenker i vår tid, liberal. Han har behandlet sivil ulydighet utførlig, og andre også Habermas og sånn som kan nevnes. Så det er jo en aksept for at sivil ulydighet kan være legitimt. Det skal jo være i henhold til visse kriterier, og det at det er ikke voldelig, det er jo veldig vesentlig. Og så er det kanskje spørsmål, han har sagt, hva kan man ødelegge? Andreas Malm har skrevet inngående om sivil ulydighet i sin bok How to Blow Up Pipeline, bevisst provoserende titel. Og han minner om at også Gandhi og Martin Luther King og suffragettene i England, som gjerne pekes på nå med sånn ganske allmenn oppslutning, da, at de gjorde de riktige tingene, men de var litt tidlig ute enn en del andre forut for sin tid. Der gikk det også ganske hardt for seg. Og for eksempel ja, i USA da, på begynnelsen av 60-tallet, ikke sant? Vi har hørt om marsjen mot Selma, vi har hørt om hva som skjedde i Birmingham og så videre. Og Andreas Malm, han hevder at historisk så har det vist seg at hvis en, hva skal vi si, progressiv bevegelse har ulike fraksjoner, den ene er pragmatisk og moderat og får lov å møte sittende statsminister og president og så videre, men en annen fraksjon, som kanskje er mindre talsterk, går hardere til verks, og at historisk så viser seg at hvis disse to fraksjonene i et visst sånn nevnt styrkeforhold fungerer parallelt, så er det faktisk det mest effektive for å legge press, for da kan den moderate, som blir innkalt i de høye sirkler, si det at hvis vi ikke etter hvert nå får innvilget våre krav, så er det andre her som er mer utålmodige og vil gå til andre skritt enn det vi har vært villige til så langt. Og så skremmer man litt, mer eller mindre realistisk, noen ganger veldig realistisk, med det. Og for eksempel i tilfelle med Lyndon B. Johnson, da, så tror jeg det er ganske mye hold i at man faktisk hadde veldig effekt av at det sånn sett også var en viss dissens innad i borgerrettsbevegelsen. Ja.
Men hvor vi I dag? Du må gjerne svare på det. Altså, hvor vi I dag? Altså, har Extinction Rebellion og lignende og Natur og Ungdom, har de liksom den krafta I sin sivil ulydighet som faktisk presser politikerne til å gjøre noe? Ja, det mener jeg absolutt. Og jeg har jo spesielt engasjert meg I Repparfjord-saken I Finnmark, som en fjordsak. Eller vi jobber mot et gruveprosjekt som skal dumpe sitt gruveavfall I fjor, og som også vil gå hardt utover reinbeitedistriktet Fjetter og Fala. Vi har hatt veldig suksess med de aksjonene. Vi slo jo Alta-gjengen sin ledende rekord på lengstvarende protestleir. Vi var der 100 dager I sommer forrige sommer, og nå har vi klart å stoppe prosjektet sånn at det ikke vil komme videre i løpet av det her året. Og det jo fordi at gjennom de aksjonene har vi skapt mye oppmerksomhet, men vi har også gjort det tradisjonelle grunnarbeidet. Vi har lest oss opp, vi har fått botanikere til å komme opp og samle ikke sant, all mulig slags arter de finner I det rammede området. Så det en god kombinasjon av sivil lydighet, men også god gammeldags arbeid. Så vi har veldig, veldig god erfaring med det. Og så vil jeg bare si en ting siden vi snakker om demokratidagene. I mitt demokrati, som på en måte sameting, eller som på en måte en av de organene jeg forholder meg til, så har vi jo hatt veldig god gjennomslag når det kommer til Repparfjord-saken, for eksempel. Ikke sant? Stort flertall på sametinget jo imot at det skal være en gruve der. Men likevel så har jo våre myndigheter I Norge muligheten til å overholde konsultasjonsplikten. Ja, man skal snakke, man skal forhandle med sametinget. Fremkommer det ikke enighet, da det ikke så viktig likevel, ikke sant? Så demokrati, ja, men vi trenger de her nødventilene når demokratiet vårt ikke lytter til minoriteter. Og et stort flertall av den minoriteten, ikke sant? Hva tenker du som forsker borte på hjørnet der? Altså, kan du... Altså som forsker på dette temaet, må du holde liksom en sånn objektiv, nøytral posisjon, føler du? Eller kunne du lenke deg sammen med Ella her for en viktig sak? Altså, eller hva rollen din? Jeg tenker, det kommer litt an på hvilken kontekst. Jeg jo både forsker, men jeg jo også en medborger I det her samfund, så jeg har jo lov å ha en politisk mening, og jeg har lov til å lenke meg fast, hvis jeg føler behov for det, eller hvis jeg ønsker å protestere. Men jeg må holde min forskning... Jeg må holde min forskning, hvad skal vi sige, der må jeg bruge videnskabelige metoder. Og der må jeg på en måde lægge alle mine fordomme og mine forestillinger og mine meninger lidt væk. Og så må jeg prøve at forstå det objekt, jeg forsker på. Og siden jeg forsker på Kina, så kunne du raskt trukke I suppen. Det ved jeg ikke, om det hedder på norsk, men det hedder det på dansk. Jeg kunne trukke I suppen og bare hamre ind med alle mine meninger om, hvordan de burde opføre sig så og så. Demokratisk, og jeg kunne vise frem, hvor fantastisk vi gør det I Norge på samme ting med alle mulige andre ting. Men der finder jeg ikke ud af det, som jeg trænger at finde ud af gennem min forskning. Der må jeg sætte mig ned, jeg må læse, jeg må lytte, jeg må prøve at forstå, jeg må prøve at se, hvad der foregår der. Men hvordan det å samarbeide med kinesiske forskere? For du sier jo at på en måte så partiledelsen avhengig av å ha folkets støtte, ikke sant? Men samtidig så jo kinesiske forskere mer styrt, kanskje, enn det vi hvordan dette samarbeidet? Der en masse spenninger, som ikke bare gjelder Kina, det gjelder egentlig alle forskere, som jobber I autoritære stater. Der en spenning, som gør, at hvis kinesiske forskere forsker på et område, som politisk sensitivt, altså følsomt, så det klart, der nogle begrænsninger på, hvad de kan gøre. Der nogle begrænsninger på, hvad de kan skrive. Og samtidig så kinesiske forskere, mange af dem, veldig højt uddannede. De har en veldig høj grad af forskningsintegritet. Så de vil indgå I samarbejde og være ganske åbne om også de begrænsninger, de har. Så hvis vi skal have noget som helst samarbejde til på den her klode, uden at tro, at vi altid er bedst, eller vi altid har den rette holdning, så vi nødt til... og være lidt åbne for at forstå den situation, de I, og så samarbejde noget på deres præmisser, samtidig som vi ikke holder det skjult, at vi har for eksempel akademisk frihed, frihed til at udtale os, frihed til at skrive, som vi vil, og at vi også gør det, selvom vi samarbejder. Det vel en problemstilling, som vil dukke op også I samarbejde med russiske forskere etterhvert, sannsynligvis. Hvordan det for dere å sitte, tenker jeg på, når vi planla denne debatten, så var jo dette med Ukraina, Kina, nei, Ukraina og ja, Kina også kanskje,
Ikke håper det. Russland ikke på agendaen sånn som det nå. Hvordan det å sitte her i dag og diskutere demokrati nesten som en sånn problematisk størrelse når vi har fått kastet på oss en helt annen verden nærmest over natta? Må vi snakke om det på en ny måte? Altså må vi, når vi presser våre myndigheter, våre folkevalgte, samtidig som vi må ivareta det da? Her det lov å filosofere litt. Jeg synes det et vanskelig spørsmål. Altså det første som man kunne registrere eller konstatere var jo at denne siste delrapporten til FNs klimapanel, den var jo så uheldig å bli lansert 4-5 dager etter at Putins styrke gikk inn i Ukraina. Og det førte jo til det vi har sett mange ganger før, da, at det en veldig uheldig timing når disse panelene legger frem sine rapporter, og det har en tendens til at det en annen krise da, som da tar all oppmerksomheten og for så vidt velfortjent og velbegrunnet med hensyn til hva som skjer i Ukraina. Så jeg synes det litt pussig og så når man følger dekningen såpass tett som jo de fleste av oss vel gjør, så jo ikke miljøkonsekvensene nevnt. Altså at det ikke får noen hovedoppmerksomhet, det noe så, ikke sant? Men man kan jo se det at uansett hvor i Ukraina det gjort opptak i det siste døgnet, ikke sant? Så det denne svarte skyen av røyk, og det boliger, og det forskjellige anlegg, infrastruktur, som står i brand. Og himmelen stort sett svart, uansett hvor. Det har ikke vært nevnt med et ord. Så nei, altså vi jo sånn per instinkt, ikke sant, at først så det jo menneskeliv her og nå, og særlig når det sivilbefolkning som tydelig rammes i så stort omfang. Og vi ser jo også, hva skal vi si, på den positive siden, hvor mye solidaritet og altruisme folk villige til å mobilisere på kort varsel, også for andre som egentlig totalt fremmede. Det jo det, sånn person til person, fremmede. Med alt hva de stiller opp, også i Europas fattigste land. Så det jo masse sånn sett da, som også viser seg at det er et potensial da, for å mobilisere. Og så det jo noen som spør, ja, hvorfor i all verden har vi ikke sett disse mekanismene og denne mobiliseringen i sving når det gjelder klimakrisen? Ja, skal jeg si litt om det? Ja, altså klimakrisen jo mer abstrakt, i hvert fall i denne sammenligningen. Denne sammenligningen nå rått parti, ok? Men den har en tendens til å forbli abstrakt for veldig mange, selv om den egentlig ikke abstrakt lenger. Altså selv om den også her og nå i Norge, og det slutt på å kunne si at det andre kontinenter, og det om 10 eller 20 år, alt det der. Så den jo nå, her og nå. Men det jo også det at ikke sant, grunnene til at den krisen har kunnet bare bli større i alle de årene det har vært så mye snakk om den, og at utslippene har økt med 60% siden toppmøtet i Rio i 1992. Utslippene har økt med 60% i alle de årene vi har sagt, ikke sant, de skal stabiliseres eller gå ned. Ja, og det har jo å gjøre med at den en type krise, jeg tror kanskje også man kunne si faktisk uavhengig av regimen, altså også for Kina, ikke sant? Altså enten det demokratiske ledende land vi snakker om, liksom i verdenen, eller det de kommende økonomiene, Kina og India, og til og med skal Brasil og sånn vi snakker om, så jo alle de samfunnene i vår tid basert på økonomisk vekst. Altså på en måte løfte om og aspirasjon til økonomisk vekst i samspillet mellom ledelse og befolkning. Og hvis man mener at økonomisk vekst noe av hovedårsaken og driveren til klima- og naturkrisen, som jeg mener, så har man jo et problem også sånn litt uavhengig av akkurat den der kontrasten da, mellom demokratier og andre styresett. Ja. Jeg tenker på Ella Isaksen. Altså, hvordan det for deg som en del av vårt eget urfolk å høre at klimaendringene abstrakte? For det jo sånn vi snakker om det. Og dette har jeg tenkt på i sikkert 20 år når jeg har vært rundt omkring og møtt urfolk også i andre deler av verden. Så står jo hele deres livsgrunnlag på spill, og så sitter gjerne vi andre og diskuterer det som en teoretisk størrelse. Hva føler du nå?
Men jeg synes det veldig interessant det du sier også om oppmerksomheten og hvor vi vier den. Det også noe jeg har tenkt veldig mye på, fordi at sånn rent psykologisk det jo for hvert menneske litt vanskelig å liksom vite hvordan man skal takle ting som ikke rett foran deg, helt konkret liksom. Så det å liksom skulle sette enorme krefter i myndighetene i gang for å forebygge noe som kan skje i fremtiden, og alltid snakke om at det ikke vi som blir rammet først, det dessverre de fattigere landene og sånn og sånn og sånn. Men vi må aktualisere det. Vi må vise eksemplene som vi ser allerede i dag. Og urfolk som jo veldig avhengige av primærnæringer, jo dem som vil se det først, og vi ser det allerede. Vi i en beitekrise i hele Norge som rammer reindrifta forferdelig. Vi hadde en forferdelig beitekrise for 2 år siden. Siden 1900 har vi hatt 16 guatojagit, som det heter, eller harde år med uvanlige forhold og dårlige beiteforhold. Siden 60-tallet har vi hatt 14 av de her 16. Så det fortetter seg som bare det. Vi ser det allerede. Skiftende vær gjør at snøen smelter, og så fryser den, smelter og fryser den. Det lager et enormt islag over vegetasjon som gjør at rein ikke kommer ned til maten sin. Det snakker om svære flokker som ikke får mat. Det gjør at vi må nødfore. Hva vi nødfore med? Kraftfor. Ikke sant? Så det her en ond sirkel som satt i gang, og at på til så reindrifta presset som aldri før med arealinngrep. Altså man skal slåss mot hyttefelt, kraftlinjer, gruvedrift, veiarbeid, alt mulig skal inn i samiske områder, og det kommer på toppen av et allerede skiftende klima. Og opp på det igjen så blir reindriftssamene anklagd for å være klimaskeptikere. Fordi de går imot for eksempel inngrep som vindmølleindustri. Så det klart at det en enorm påkjenning, og jeg merker det bare selv som en slags sånn, talsperson, ikke sant? At jeg skulle ønske at min tid drakk det til. For det så mange enkeltsaker, og så mange som trenger å bli hørt der ute, men som ikke får det. Ikke får den plassen i det offentlige rom, og som kanskje heller ikke tør å ta den plassen, for det sekundet du går i media og nevner reindrifta eller beitekris eller sånn, så møter du enorme mengder med hets og rasisme. Så det også et problem for oss og for ytringsfriheten vår da. Og for demokratiet. Hva tenker dere som er tenkere av profesjon når Ella sier at det er så mange ting, det er så mange ting som hører sammen? Hvordan kan man liksom samle de tingene i en og samme salat? Jeg tvivler vel på at noen liksom klarer å samle det hele i en og samme salat, men altså de som har ansvaret for til dels å gøre det, det jo politikerne. Så man nødt til at forsøge at høre på det, både folk som aktivister, folk som forskere, folk som civilsamfund mere generelt, at høre på og prøve at forstå, hvad der foregår, så har de faktisk et ansvar for at samle salaten og så finde ud af, hvad man skal gøre med det. Og det tænker jeg, at de har igen, uafhængigt af, hvilket politisk system de er leder af, så er de nødt til at gøre det. Jeg tror for os andre dødelige mennesker, han har sagt, altså der er vi nødt til at gøre det, som vi er gode til. Altså forskere er nødt til at prøve at fokusere på forskningen og få frem den kundskab, vi har. Og så prøve at formidle den så godt vi kan, og nå så langt ud, vi kan med det. Men jeg tror ikke, at vi alle kan ligesom sidde og prøve at forstå absolut helheden i alt. Fordi alle de ting, Ella trækker frem om Norge, det er fuldstændig rigtigt. Det samme kan vi se i opskaleret form i Kina. Der har vi 1,4 milliarder mennesker. Kina er et af de lande, som er hårdest ramt af klimaforandringerne. Det gælder hele de kæmpe tibetanske områder, hvor mange af de problemstillinger, som vi har blandt samer her i Norge, det er opskaleret mange gange i Tibet. Og der har du i tillæg en autoritær regering, som da bruger en mere autoritær miljøpolitik til os at styre sin befolkning med. Så der, du ser på en måde et af dilemmaerne. Når du har et autoritært system, så kan de gennemføre en mere streng miljøpolitik, men den kan bruges også til at holde befolkningen lidt i tømmerne. Så det er en del af den salaten, du snakker om.
Men det også et sånt der dilemma her? Det noe sånn at klima møter miljø på en måte? Altså at ved å skulle ta klimatiltak på alvor, så ender man opp med å ødelegge natur? Ja, det der synes jeg veldig interessant som satt i sentralstyret i Natur og Ungdom og har vært ansatt i Natur og Ungdom i en periode hvor vindkraftdebatten, ikke sant, skjøt skikkelig fart, der mange store deler av miljøbevegelsen, ikke sant, måtte skifte litt om da sin tenkemåte, at liksom ikke all fornybar energi er energi vi skal ha. Så Natur og Ungdom og veldig mange andre organisasjoner har jo måttet ta den usving når det gjelder det, fordi at vi ser at vi er i en naturkrise, og vi kan ikke løse en klimakrise ved å forverre naturkriser. Så det klart det veldig hva skal man si, harde vanskelige valg og prioriteringer man må ta når man skal løse en klimakrise, men for min del det jo helt tydelig at de samiske reindriftsområdene tåler ikke mer offring. Så det verste jeg hører jo sånn her, at dere har offret nok. Nu er det klimaet som står for tur, ikke sant? Mens vi trenger jo også de her bærekraftige primærnæringene som på mange måter er og skal være fremtiden. Så vi kan ikke ødelegge det bærekraftige ved å redde klimakrisen. Vi må prøve å gjøre begge deler. Men det er jo mange paradokser, tenker jeg, når jeg hører dere snakke i demokratiet, og det er mange paradokser i kapitalismen, som jo er rammene rundt vårt demokrati. Enten vi liker det eller ikke liker det, så er det sånn. Og jeg skal sitere deg, Arne Johan, noe du skrev. Jeg husker ikke, jeg har ikke notert hvor du skrev det, men kanskje du husker det selv. Hvor du skrev at, satt på spissen, du kan bli milliardær på å investere i fossile energiselskaper som vi vet ødelegger klima og miljø på irreversibelt vis, mens de som på fredelig vis demonstrerer for å stanse dette blir arrestert og ilegges bøter på opp mot 20 000 kroner. Ikke sant? Altså, hva er sant og hva er usant i et samfunn? Hva er fornuft og hva er ikke fornuft? Og hvor plasserer man demokratiet i disse paradoksene? Ja, da, det er godt sagt. Det er jo lovlig, og det gir store inntekter, og det gir også til dels mange arbeidsplasser å holde på med den energiproduksjonen som vi vet er mest skadelig. Ja, og hvis du opponerer mot det, så blir du bøtelagt og satt i fengsel. Ja, så det er... Men jeg tenker at det er noen faktorer som gjerne bare settes konstante, og som ikke røres, og så er det noen andre som er i spill. Altså det er veldig mye å gjøre med hva er det man forsøker å forandre på, og hva er det som ikke skal forandres, og hva er taust. Altså det at det er et press på nå norsk lokal natur, eller nærnatur, i forbindelse med vindkraft, og så kan man prøve på havet da, litt lenger ut liksom, men det er for så vidt bare mer av det samme. Det er jo da en måte å forsøke å få til en sånn forskyvning, da, eller ikke sant, det mye omtalte grønne skifte, over til noe som er mer fornybart, da, vindkraft, ikke sant? Ja. Men det som står fast, da, som er en sånn konstant, det er jo at energietterspørselen, den vil bare øke. Og så liksom driver man en sånn storlek eller et eller annet sånn med fossil og ikke fossil, med hensyn til hva som skal møte forventningen om energietterspørsel, som bare vil øke og øke. Og det er jo akkurat det samme som i den såkalte perspektivmeldingen, ikke sant? Perspektivmeldingen, uansett hvilken regjering som sitter, har som premiss at kjøpekraften i Norge, BNP i Norge og så videre, skal øke med så og så mange, ikke sant? Neste 10 år, neste 20 år og så videre. Så den økningen der er jo årsaken til at det også nå blir større press på norsk natur, der hvor folk bor. Og når det melder seg der, så vil de selvfølgelig ikke ha det av gode grunner. Men så lenge politikerne ikke vil røre det som er en sånn driver, da, ikke sant? Og du kan jo ikke fortsette til himmels med den økonomiske veksten på en begrenset klode og sånn, og det der med frakobling. Ikke sant? Ny teknologi, det empirien sier i hvert fall så langt at det funker ikke, og det er enda langt unna. Så det må jo gjøres noe med forbruket, men da kan det bli vanskelig å vinne også demokratiske valg da, på å kreve nedgang. På den andre side, jo lenger tid politikere venter med tiltak som virkelig gjør noe med problemet,
desto verre blir problemet, og desto mer drakonske må også kanskje tiltakene bli en vakker dag, da, hvis det blir et skifte av en eller annen slag, ikke sant, politisk. Da må man plutselig virkelig trekke i bremsen, så det kan bli veldig ubehagelig og veldig sosialt urettferdig, men det fordi man har ventet så lenge med å gjøre noe som manner. Og det kan bli farlig for demokratiet når det kommer. Vi har sett litt i Frankrike med de gule vestene. Er dette, og så tenker du, Ella, som har holdt på med aktivisme, altså, hvor mye snakker dere om økonomi altså i deres protestaksjoner, altså den der vekstideologien som Vetlesen var innom? Ja, jeg synes jo man ikke kommer unna det selvfølgelig, og jeg liker jo på en måte begrepet grønn vekst. Det jo litt sånn interessant begrep i seg selv. Det noe som heter det? Går det an? Kan vi, altså, skal vi tilrettelegge for et system der vi har evig vekst? Jeg tenker jo nei. Så det, man kommer jo ikke unna det aspektet i det hele tatt, men det ikke min spesialitet i alle fall. Det må det bli. Men din spesialitet noe annet, som jeg tenker, nå kan vi ta debatten liksom ned på litt sånn annen plan, og som handler om det. Du nevnte jo ordet frakobling, Vetlesen, og jeg bare hang meg på det som et sånt stikkord, for du har sagt, så typisk, sant? Jeg kaller deg for Vetlesen, deg for Ella, det bare helt sånn gammeldags. Det går bra. For du sa i et intervju at urfolk sitter på en unik kunnskap om bærekraftig ressursbruk, og denne kunnskapen tror jeg selve nøkkelen til å løse klimakrisen. Og det er jo det jeg hører du sier, er jo at du ønsker at vi kobler oss på igjen, på en eller annen måte. Men fortell litt om den kunnskapen som vi andre har mistet. Nei, de stedene i verden der biomangfoldet aller best bevart, også de samme områdene hvor urfolk har fått forvalte jorda. Det tenker jeg ikke en tilfeldighet. Det jo veldig logisk på en måte at et folk som har levd så tett på sine omgivelser, kjenner alle detaljene, kjenner alle værskiftene og hva de betyr, værtegnene, hva det vil si for de neste ukene. De kjenner, og vi kjenner, jordas tåleevne på en måte som ingen andre gjør. Det har vært signalisert fra FN for mange år siden at vi må gi plass til flere urfolksstemmer. Jeg tror det selve nøkkelen, fordi at vi ser jo på en måte at altså minimalisme, som en sånn vestlig ny trend, ikke sant? Det var jo en trend blant urfolk lenge før det het minimalisme, ikke sant? Så man vender jo på en måte tilbake til kulturer som er urkulturer, som er liksom i kjernen av våre folk. Så det er klart, jeg synes man bør lytte til det. Men i Norge må jeg si at mine standarder, eller hva skal man si, mine forventninger til norske myndigheter, er bare at de skal slutte å overkjøre samiske stemmer. Så får vi heller etterpå begynne å snakke om og tilrettelegge for å løfte dem opp. Men nå mener jeg jo bare at vi har et stort problem med at Sametinget og urfolksstemmer i Norge blir direkte overkjørt. Og et eksempel på det er jo Jås Tante Sara-saken, som en kjent sak i alle fall i samisk hold, men sånn juridisk blir omtalt reinreduksjonssaken. I det samme distriktet hvor det her er gruvedriften, som jeg snakket om tidligere, i Repparfjord, i det samme distriktet hvor det er plass til en gruve, ifølge myndighetene våre, er det ikke plass til flokken til Jås Tante Sara. Ikke sant? Han ble dømt til å tvangsslakte hele største delen av flokken sin på grunnlag av reindriftsloven. En lov som Sametinget eller representanter fra reindrifta ikke har sluttet seg til, ikke har vært enige om i det hele tatt. Ikke sant? Her går man rett inn i samiske områder, overkjører Sametinget, overkjører reindrifta selv og hever seg selv over en urfolkskultur, og mener at ja, vi vet hvordan vi skal gjøre det her bedre enn dere, ikke sant? Grovt sett vil staten ha færre utøvere og større flokker. Sametinget og næringen selv signaliserer at man vil ha flere utøvere, mindre flokker for å, ikke sant, bevare kulturen. Så det er bare et eksempel på hvordan jeg mener norske myndigheter kjører over samiske stemmer. Det har gått så langt at nå har Sametinget selv satt ned et lovutvalg som skal foreslå en ny reindriftslov. Så vi får se hvordan det går med det.
Men en ting folk iblant oss som lever så tett på naturen, som samene gjør, og det jo ikke, og som bønder gjør, kanskje. Men det, hvordan det med resten av oss? Liksom? Har vi mistet, eller hva skjer hvis vi mister det forholdet til naturen? For eksempel så kan jeg dessverre innrømme at jeg kjøpte kylling på Rema i dag, og jeg vet ikke hvordan den kyllingen ser ut før den kommer i plast. Jeg har mistet, ikke sant, forholdet til det jeg putter i meg, og det gjelder sikkert mange av oss da. Og hva det? Er det farlig at man mister det? Ja, jeg prøver å knytte spørsmålet litt til det som Ella var inne på med urfolk. Altså, noen ganger hvis man liksom satser på urfolk og satser på de i verden i dag som lever veldig tett på naturen der de bor, med den kunnskapen det gir, så får man høre at ja, det jo flott det og sånn, men det så få mennesker, og de har så lite makt og ditt og datt, ikke sant? Så det naivt eller urealistisk å liksom tenke at det potensialet der, da, eller en del av løsningen, eller at det noe som helst liksom for oss andre, da, som har naturen mer sånn abstrakt og alt det der, og lære noe som helst av det, da. Men jeg tenker at det har å gjøre, siden vi noen akademisk setting her, ikke sant? Altså, det har også å gjøre med hva slags kunnskap som har status. Og jeg underviste for tredjeklassinger videregående, som jeg gjør en del for tiden, i forrige uke. Og da forsøkte jeg å beskrive hvordan det å være en 18-åring. De jo 18 år gamle, 3V, ikke sant? Hvordan det å være 18-åring, for eksempel som Yanomami da, i brasiliansk Amazonas, og hvilke dilemmaer de står i der og sånn, som om jeg vet noe om det, ja. Og så nevner jeg det at de kan skille mellom 67 forskjellige slag fisk i elven. Det et høyt tall, men jeg har sett det, ok? Og så jo selvfølgelig poenget mitt da, at det ingen av de tredjeklassingene i Drammen som kan skille mellom i nærheten av noe som helst egentlig i naturen da, altså ikke sant, der de bor eller hvor som helst. Og så det en kar som rekker opp hånda, for han litt provosert av dette, da. Og han sier at ja, det mulig at de vet det om den fisken der, men den kunnskapen vi har, den så mye mer omfattende. Altså, den kunnskapen vi har så overlegen. Men jeg tenker at det som antropologene kaller, ikke sant, local knowledge eller traditional knowledge, det overlevelseskunnskap. Og overlevelseskunnskapen, altså den man virkelig trenger, da, for å holde et samfunn gående over tid, og at det en eller annen balanse, i hvert fall ikke veldig sterk ubalanse med naturomgivelsene, den nødvendigvis partikulær. Den nødvendigvis, ikke sant, in situ, stedbundet. Og det har også å gjøre med et visst syn på teknologisk utvikling, at ikke bare å gjøre mer effektivt sånn og sånn, et gode, da, ikke sant? Så det har å gjøre med en respekt for grenser og en respekt for dyrene, som også subjekter og alt dette her med animisme og sånn. Så jeg tenker at, i hvert fall sånn som nå da, in times of crisis, altså litt sånn morsomt sagt, ikke sant, hvis strømmen går, hvem det som har peiling da, og hvilken kunnskap det som blir til nytte da? Og strømmen kommer til å gå, for å bare gi et bilde på det, ja. Det fett? Altså det jeg lurer på når dere snakker, når du har liksom 18-åringene i Finnmark, og så har du disse i Drammen, som sikkert mest opptatt av å kunne masse om Minecraft og sånn. I hvert fall det de driver med hjemme hos meg. Men hva det som motiverer ungdom i Kina? Altså klima for kjemper, natur for kjemper i Kina. Hva motivasjonen deres? Det jo veldig mange av de samme ting som motiverer oss her. Og så det samtidig ganske vigtigt at se på, at økonomi spiller en stor rolle også i Kina. Så det veldig fint at snakke om, at vi ikke ønsker økonomisk vækst. Vi skal ligesom få forbruget ned og så videre. Men det vi egentlig må snakke mere om, det omfordeling. Fordi det hjælper ikke veldig mye at sige til folk, som bare så vidt har begyndt at klatre op af indtægtsstigen og finde et niveau på levestandard, som ikke i nærheden af vores, men som bedre end det, de har. Det nytter ikke at bare sige, at vi skal undgå økonomisk vækst, men vi må snakke mere om omfordeling, og om hvordan den omfordeling egentlig skal foregå. Og der tror jeg, at fra sådan, hvis vi ser fra et norsk perspektiv, så tror jeg, at vi må prøve at lukke os lidt mere op for at forstå, hvad der sker i resten af verden, og
Og vi må liksom ta noen av de store omkostninger og ikke bli alt for fokusert på hva der rammer oss her, selv om jeg skjønner jo det, det er jo vanskelig. Men når jeg snakker med ungdom i Kina, som jeg har gjort veldig mye, fordi jeg har lavet forskning i skoler i Kina før corona dog, da var det sånn at de ungdom var mer og mer opptatt av miljøødeleggelser i de landsbygder hvor de bor. Og det er ikke urfolk, men det er noen av dem, men de er likevel ekstremt bekymrede for, for eksempel, vannet er forurenset, de fisk de plejer å fiske, de dør. Hva gjør du med søppel? Og så videre. Men de er også veldig opptatt av å få en bedre levestandard. Og de ser mot vestlige land og sier, ok, men datter lever sånn, og det synes datter jo tydeligvis er fint. Hvorfor skal vi ikke gjøre det samme? Eller de ser mot de store byer i Kina, og så ser de en veldig kraftig voksende middelklasse, og tenker, det er egentlig et veldig fint liv, og det er det jo på veldig mange måter. Så der er et eller andet med, når vi diskuterer de her ting, at vi er nødt til på en måte å se liksom helheten ut i verden. Og der er jo områder, som er langt fattigere også enn Kina, som vi også må på en måte forholde oss til på en annen måte, tror jeg. Men er det ikke det som er demokrati egentlig? Fordeling og omfordeling, at man liksom... Man gir, eller man avgir skattepengene sine og overskudd, eller hva det måtte være, inntil noen folkevalgte, og så skal de... Jo, vi gjør det veldig glade innenfor vår egen lille boble her. Der omfordeler vi egentlig... Vi er jo relativt fornøyde, mange av oss, med å betale halvdelen i skatt. Men hvis vi skal virkelig snakke om omfordeling i verden, så snakker vi jo faktisk om noe litt annet. Og i Kina nu, der foregår der store diskussioner om man skal klare å få en større del av den fattige del av befolkningen opp. Og her snakker vi ikke om liksom folk, der ikke har noe i det hele tatt. Der snakker vi om kanskje 400-500 millioner mennesker, som man ønsker å få opp i levestandard. Og der må du ha, hvis ikke du har et vanvittig godt system for omfordeling, som de ikke har, så må du ha økonomisk vekst. Og hvis du skal ha økonomisk vekst, så må du produsere energi. Og den energi, den kommer fra kul. Fordi kul er tilgængelig, det er billigt. Selv hvis du skal importere noget fra Australien til Kina, så er det fortsatt billigt. Og der får du, som vi har akkurat nu i Kina, en vækst i forbruk af kul. Men den vækst er mindre end det, som er planlagt at være væksten i økonomien. Og det er fordi, du har fornybar energi samtidig. Men vi kan ikke snakke om de her ting. Vi kan ikke snakke om demokrati og om klima og miljø uden også at snakke om økonomi. Men hva gjør vi da? Liksom? Altså, det er så stort da, den der med globale fordelingen som du nevner, og det at det kommer til å få omkostninger for vår levestandard, det vi er vant til, det vi regner som en god levestandard. Hvordan skal vi gripe dette fatt på en demokratisk måte? Skal jeg prøve? Ja. Jo, nå er det jo jeg som er moralfilosofen i panelet akkurat i aften. Altså, jeg tenker at jeg vil advare mot å begynne i den veldig moralske enden, men jeg mener kanskje noe annet med det enn noen da tror. Altså, det som er tyngst på kjøttvekta, det er ikke moral eller etikk. Det som er tyngst på kjøttvekta, og det er i konstellasjonen økonomi og økologi. Det er der egentlig dette står. Økologi er tyngst på kjøttvekta. Økonomi er innenfor det store omliggende systemet økologi. Økonomi er et delsystem innenfor økologien, og ikke omvendt, som er det vi praktiserer. Og anvendt på det vi snakker om da, det siste Mette sa, ikke sant, Kina. Ja, selvfølgelig, hvis man har et moralsk utgangspunkt, så kan man si det at det er jo moralsk forkastelig hvis noen av de som historisk har hatt størst glede av økonomisk vekst, for eksempel folk i Norge eller USA, skal trekke stigen opp etter seg og nekte hundrevis av millioner mennesker i Kina og India og så videre den samme høye materielle levestandarden. Det har vi ingen rett til. Det er helt enig i, det kan man si. Det har vi ingen rett til. Når det er sagt, hvis vi skifter blikket over til dette med økonomi og økologi, da, så er problemet bare det at hvis alle de millionene vi da snakker om, ikke sant, skal få anledning til å realisere den levestandarden de synes de moralsk sett berettiget aspirerer til, så går ikke det rundt økologisk. Så selvfølgelig må man begynne i den enden at de som har mest må gå ned, og så må de som har minst få lov å gå opp, og så kanskje det møtes et eller annet sted ut fra en sånn modell da. Et godt forslag er jo kvitt seg med olje.
Altså, jeg tenker sånn, vi som historisk sett har tjent oss rike på olje, det liksom for meg den store kjepphesten, og så måtte bare kaste den ut. Nå skulle vi hatt han partipolitikeren her da, I panelet, ikke sant? Som jo sitter som folkevalgt og skal forholde seg til det du nevner, Arne Johan, det økonomiske versus det økologiske, og hvordan I all verden man skal vinne et valg hvis man sier, vet dere hva, folkens, nå må vi trappe ned på forbruk, levestandard og kanskje bytte ut litt inntekt I fritid eller sånne ting da. Han ikke her. Men det sikkert noe sånt han ville sagt. Jeg får lov å legge til en ting. Fordi selv om vi sier at vi har ikke rett til å trekke stigen opp og lukke oss inn, så det jo på en måde fullstendig ligegyldigt. Fordi hvis Kina har bestemt sig til å holde på med å øge væksten, så kommer de til å gjøre det. Så kan vi trekke stigen opp, hvad vi vil. Og vi kan lukke oss inn imod oss selv, men det kommer ikke til å ændre noe. Så det som det helt afgørende, det jo internationale aftaler, som man forpligter sig til faktisk å følge opp. Det en viktig nøkkel til noe av det. Vi skal gå inn for landing. Klokken snart slagen. Jeg har et siste spørsmål til dere I panelet. Hvis dere fikk mulighet til en sånn faustisk pakt med djevelen, og fikk tilbud om å bytte inn demokratiet med en levende grønn jordklode, ville dere tatt den? At det kommer an på hvilken type demokrati jeg bytter inn. Fordi Russland jo strengt taget også et demokratisk system. Jeg går ut fra at du mener det norske system. Jeg tenkte mer på det norske enn det russiske, ja, da jeg brukte ordet demokrati. Diplomatisk svar der borte på hjørnet. Hva sier du, Vetlesen? Vil du ta dealen? Altså, jeg tenker vel at... Alle regimetyper, alle samfunn jo sånn sett like avhengig av å ha en utvikling som på parti med livsgrunnlaget. Det det kommer an på. Så jeg vet ikke om det der med å bytte inn gir noe særlig mening. Da. Altså det må være et livsgrunnlag, og så må man ha et samfunn og et nivå på forbruk og så videre og sånn, som ikke ødelegger det. Altså så enkelt det I teorien, og så vanskelig det I praksis. Hvorfor det dem så gode svar som unngikk å svare? hadde jeg gjort det? Ja. Av desperasjon. Desperasjon som du heldigvis da enn så lenge har byttet inn I aktivisme. Siste runde til dere før vi logger av I dag. Må vi nå på grunn av Ukraina-situasjonen forsvare demokratiet mer aktivt enn vi gjorde for, jeg begynte å si sånn som formora mi, sånn som vi gjorde før krigen? Ja, det tror jeg. Men det var nesten litt for lett. Nei. Altså, jeg tenker vel uten å høres noe som helst kynisk ut forhåpentlig da, og for de som dør I Ukraina, ikke sant? Altså, det kan være at det kommer I tillegg til alt det onde, noe godt ut av det. Høyrepopulisten, spesielt I Europa, I store problemer nå, og nesten gått under jorden, enkelt av de, Le Pen og Salvini og så videre, fordi at de har alle disse her bildene med seg selv og Putin på t-skjorta og sånn, som ikke gjør seg nå. Så jeg tror nok at det en viss sånn mobilisering da, og sånn bevisstgjøring om disse alternativene som Putin liksom har overtydeliggjort på vegne av det antidemokratiske, kan få noe å si også I valg, altså rett og slett de neste valgene, kanskje til og med mellomvalget til kongressen I november I USA. Ja. Ja, hva vil jeg si til slutt? Jo, jeg synes det litt sånn, fort gjort å føle seg veldig liten I en stor verden og med så mye elendighet I nyhetsbildet og jeg veldig glad I å ikke sette kamper opp mot hverandre og heller se på det hele som en felles kamp som vi kan se på urettferdigheten I verden I dag og bruke det som en motivasjon for et felles mål for demokrati og for rettferdighet så tenker jeg det aller mest konstruktive vi kan gjøre med vår posisjon og vår tid. Det var jo fine siste ord. Jeg pleier å... Henne unge folk spør meg, sånn, ja, men hva kan jeg gjøre? Og sånn, så tenker jeg, hva kan jeg gjøre? Så tenker jeg, ja,
Du som et individ kan jo velge å helt selv melde deg inn kollektivt sammen med andre. Å være et kollektiv også en individuell handling. Så med det så takker jeg panelet, men jeg tror det en som skal avslutte for oss. Stemmer det? Frode Helland? Så tusen takk, Mette Halstrup Hansen, Arnold Vesten, Ella Marie Hætta Isaksen. Da bruker jeg denne. Takk til panelet og takk til Linn for en utrolig interessant start på disse to ukene. Dere får en bitteliten gave, som kanskje ikke helt klimanøytral når jeg tenker på den, men... Takk skal dere ha. Vi klapper en gang til. Men dette jo altså da begynnelsen på noe som skal vare i to uker. Programmet ser dere der oppe på skjermen, og den ligger også ute rundt omkring på andre skjermer. I morgen er det anledning til å få med seg en samtale i dette bygget om feministen Bell Hooks. De som heller vil høre en samtale om demokrati og islam bør dra til Deichman på Stovner, mens de som vil høre en samtale om mulige paralleller mellom 1930-tallets ideologiske og økonomiske krise og dagens situasjon bør dra til Deichman på Romsås. De som har spilt for oss i kveld, eller i dag, det gitarist Joachim Lykke, som masterstudent på musikkvitenskap hos oss, og Anna Skjellbred på vokal. Takk for at dere satte stemningen for arrangementet. De kommer også til å fortsette å spille en liten stund utover, så dere må gjerne bli sittende her fram til klokka 8 hvis dere har lyst. Takk for i dag.